Halla! For å prestere på topp, da trenger man en god natts søvn i mjuke senger og en bra start på dagen med en deilig energirik frokost. Som Scandic sportsmedlem så får du de beste forutsetningene til å prestere på topp når det virkelig gjelder. Og det til en skikkelig god pris. Bli medlem av Scandic Sports Duo. Registrer deg på scandichotels.no.